Du får ha en fin siste dag, var det jeg hadde tenkt å si til hun dama på kaffebrenneriet i går. Men så ble jeg litt sånn, jeg ble nervøs av situasjonen, fordi det er så lenge siden jeg har vært i sosiale settinger. Så når jeg skal gå ut av kaféen, så sier jeg til henne sånn, yes, du får ha en fin siste dag. Og så blir jeg sånn, nei, nei, nei. Og så ser jeg at hun ser på meg rart, og så blir jeg bare sånn, gjør det selvfølgelig må jeg gjøre. Jeg går og kommer aldri tilbake. Jeg blir også veldig nervøs. Jeg blir ofte nervøs før innspilling. Da må jeg alltid bæsje masse. Det er på en måte min måte å reagere på når jeg blir nervøs. Jeg må også, begynner også å kaldsvette, puste og prate veldig fort. Sånn som jeg gjør nå, da, så kan jeg prate litt fortere fordi jeg blir veldig nervøs. Da er det ikke alltid like lett å skjønne hva jeg sier, fordi jeg bare prater veldig fort, og da er det vanskelig å forstå det. Men sånn er det når jeg blir nervøs. Da kan jeg være sånn, ja, og så kan jeg snakke litt med noen, og så skjønner jeg ikke hva jeg sier, og så er jeg sånn, hva sa du? Ok. I dag skal vi få besøk av en legende i norsk fotball, i internasjonal fotball. Verdens beste venstrefot. Han har spilt for Liverpool, Monaco, Roma, Ålesund. Altså, han er legende, han er legende. Jeg gleder meg veldig. Jeg skal spille FIFA med sunnmøringen, Jon Arne Riise. Ok, velkommen til dagens episode. Velkommen, Jon Arne. Veldig hyggelig at du tok turen hit i dag. Takk for det, du. Du har jo spilt fotball hele livet, og er en av Norges største idrettsstjerner gjennom tidene. Hvor god er du i FIFA? Vet du hva? Altså, folk spør meg hele tiden om det, og jeg spiller ikke FIFA. Det har vært livet mitt, liksom. Jeg har spilt siden jeg var 12 år til fotball i livet, og da tenkte jeg at å spille FIFA også, det har ikke vært for mye. Så jeg gikk helt over til COD. Men gamer du mye? Ikke mye, men jeg har en del kompiser som vi kan møtes av og til, og vi tar med egen hver sin TV og sitter i et svært rom og spiller, eller online selvfølgelig på med headset og sånt, så da er det Red Bull og godteri og ostepopp. Ja, det er bra. Ja. Jeg har jo en tanke om hva lag du har lyst til å være. Altså, når du har Man U og Liverpool der, så sier jeg selv at jeg tar United, ja. Ikke sant. Oi. Du så det her først. Men Jon Arne, du var 16 år da, 17 år, når du på en måte fotballkarriere virkelig liksom begynte å skyte fart. Ja. Hvordan er det å være så ung og skulle gå rett inn i liksom proff-tilværelsen? Fordelen med å være så ung er jo at man ikke helt vet hva man går til. Samtidig så var jeg ble jo mobba på skolen, så jeg hadde, for jeg var 12-ish. 12 år, så trente jeg 21 ganger i uka. Jeg visste ikke det var mobbing da, for jeg var ung og ikke skjønte det, men så begynte jeg trening. Ja. Mer sånn for at jeg ville bli god i noe. Så da begynte jeg å trene, og så når jeg dro til Monaco når jeg var 17, så var jo hele Norge mot meg. Ja. Og det var vel da jeg begynte å tenke, jeg gjør ting på min måte. Ja. Jeg skulle bli best. Mm. Eller best i den forstand at jeg skulle bli så god Jon Arne Riise kunne bli. Ja. Det er litt viktig å huske, for folk tenker at jeg får bli ny Messi, Ronaldo, Zlatan, whatever. Mm. Du må finne deg selv. Det er et godt tips, for jeg har jo fortsatt lyst til å bli Messi og Ronaldo. Hvordan er det å være 17 år og ta et så stort valg? Blir ikke du nervøs? Ja, fotball er liksom der jeg føler meg trygg og liksom vet litt mer hva jeg går til. Mm. Offside. Nei, det er ikke offside, er det? Faen, neida, det er mål. Helvete. Nei, så jeg var jo nervøs sånn, i den forstand at jeg var ung, spilte med folk som har spilt dette spillet mye bedre enn meg, og var mye bedre enn meg som fotballspillere. Mm. Jeg vet ikke, det var sånn, når fløyta går, så var jeg bare i zonen. Jeg vet hva jeg kan, og hva jeg ikke kan. Ja. Altså, det går begge veier. Og så elsker jeg å spille foran tyskere. Ja. Det trigger meg. Ja, sant. Men det er jo noe med den stemningen. Det er sikkert noe som fotballspillere nå om dagen savner veldig. Jeg som er vant til å ikke være så i den posisjonen da, når jeg var ung av, så føler du at du driver med noe som der folk ser opp til deg da, ja, og respekterer deg, og det var noe nytt for meg. Men det er jo veldig spennende med fotballmiljøet. Det er jo veldig sånn som jeg har opplevd det selv i min tid når jeg spilte fotball. Jeg spiller fortsatt fotball, men det her med å snakke om ting, snakke om følelser i guttegarderober, det er jo litt tabubelagt. Har du nok liksom, hva er dine erfaringer rundt det, den garderobepraten? Man gjør ikke det. Du trener, så drar du hjelp til familien din. Vi hadde 2-3 kamper i uka. Du fikk liksom ikke tid til å være, hva skal jeg si, sårbar da. Fotballspillet skal være macho, vet du. Ikke sant? Ja, men hvorfor er det sånn da? Det har bare blitt sånn. Jeg er en veldig følsom person. Mm. Jeg gråter ekstremt lett. Faen, du leser en sånn bok.
Du må tenke, jeg driver en sport hvor hvert år så vil noen ha plassen din. En eneste form for svakhet kan være grunnen til at du ikke spiller kamper. Nei. Du må nå skyte der din liv. Hva er det du gjør? Nei, det gikk bra. Gikk bra. Luke Shaw, verdens beste venstreback. Gjennom tidene. Jeg prøvde å distre, men det var en rar. Er du United-fan, eller? Jeg er United-fan, altså. Det var veldig gøy. Mye gøyere å være supporter etter Jon Gunnar tok over, i hvert fall. Nei, Jon Gunnar. Jon Gunnar, Jon Gunnar han er kompisar med. Nå ble det mange navn. Jon Arne, Ole Gunnar. Jeg sier Jon Gunnar. Ja. Og så gir vi en liten shout-out til Jon Gunnar. Du sier at du blir ikke så nervøs når du spiller fotball. Jeg blir ikke nervøs. Jeg har aldri vært nervøs i fotballkamper. Du har aldri vært nervøs? Nei, det er bare at jeg er spent / adrenalin. For eksempel i 2005 da, var det Champions League-finale. Ja. Husker jeg stod i tunnelen på vei, altså før jeg skulle gå ut på kampen der. Mm. Og da står som Sina, Cafu, Maldini, Shevchenko, den gjengen der. Ja. Da tenker jeg, hva faen gjør jeg her? Ja. Altså det passer ikke inn. Og da tenkte man, faen så kult. Mm. Jeg fortjente det er her. Det er ikke sånn at jeg ikke har at jeg liksom flaks og vunnet lotteriet liksom. Jeg jobber hardt for det her. Ja, bra scoring. Altså, det er så dumt at det er på kamera, for jeg kunne sagt så mange stygge ord nå. Hvordan klarer du? Eller, ja, det er 3-0 da. Det blir vanskeligere og vanskeligere å snakke med Jon Arne nå. Nei. La oss spille en runde med COD, skal jeg si. Men når blir du nervøs da? Altså, når, du blir ikke nervøs når du spiller fotball, men er det noen andre situasjoner i livet der du blir nervøs? Man er jo nervøs når man... Ikke sant, ja. Du har spilt det her så mye, du. Altså, få deg et liv, da. Det er jobben min, da. Jeg blir sjeldent nervøs. Jeg kan grue med ting. Det kan jeg gjøre. Ja. Hva er det du gjør? Ja, men i alle dager. Når jeg går i zonen, da, jeg kan være veldig stille. Mm. Veldig god. Og da går jeg, og de som kjenner meg, sier, de hører på, eller ser på meg. Mm. Nå er han der, ja. Ja, sant. Og det har med konkurranseinstinktet å gjøre. Og det er det som liksom gjør at jeg ikke blir så nervøs da. Jeg klarer å komme inn i en boble hvor jeg lever bare jeg er inne i da. Mm. Men så er det jo sånn at jeg er ikke en person som liker å prate om ting. Og det har litt med at jeg ikke vil bry andre om mine problemer. Ja. Og det har vært skrevet, Gud vet hvor mange saker om meg på godt og vondt. Og da liksom åpne seg opp fordi amen! Det å åpne, du blir så lukket da, for du vil ikke at folk skriver om alt du gjør uansett. Og når du lever med det i 20-25 år, så blir det automatisk en lukket da. Går du mye med tanker og sånn selv da? Altså jeg fortalte i biografien min, så har jeg en sånn svart boks i hodet. Når du er på det nivået jeg er på da, i fotball, så karrieren er kort. Du har lyst til å gjøre alt du kan for å prestere best mulig. Mm. Alt annet rundt er forstyrrelser. Ja. Og det kan ødelegge. Så jeg fant en svart boks og klarte å legge alle negative ting som ikke hadde noe med karrieren min å gjøre. Og jeg lagt det i boksen. Følelser, ting utenfra. Jeg har vært gjennom skilsmisser og alt det greiene der. Puh! Svarte boksa, fokus på fotballen. Ja. Og når du gjør det lenge, så blir det en vane. Men jeg måtte gjøre det sånn for å klare å prestere. Men det gjør jo at noen jeg har lagt opp, jeg har mer tid til å tenke. Tida går saktere. Hvordan er siden 12. mars frem til i dag, 12. mars 2020 frem til i dag, går for deg? Jeg skal ikke klage. Mange har det mye verre enn meg. Altså. Jeg er mer enn lei meg og demotivert på gutta mine sine vegne. Ja. Jeg er jo trener for Flint i tredjeversjonen. Vår siste treningskamp var 28. februar i fjor. Idrett og sport er så viktig da. Mm. For det fysiske, det mentale, det sosiale. Og vi er de første vi blir nedstengt. Ja. Og det er fryktelig frustrerende. Ja. Jeg vann forresten. 3-0. Ja, men det... 3-0 seier. Deilig. Ja. Deilig seier. Nei, unnskyld. Jeg skal ikke bli dårlig vinner når du... La, kutt! Ferdig! Ja. Hei! Vi snakket. Det var jo også stillinga. Milan-Liverpool. Ja. I 2005. Hvordan er det å oppleve en sånn straffunk i verdens største turnering? Ja, det er en opplevelse ut av en annen verden. Å bare være der. Og så var det jo en kamp med
det bølger med følelser fra hvor du har lyst til å grave ned til hvor du på himmelen igjen. Da. Så det var så musikk gjennom, og så husker jeg underveis at på slutten av ordinær tid og ekstra gangen så fikk jeg jo krampen 5-6 forskjellige plasser. Så husker jeg folk ligger som blir tøyd, får gels, får vann, massasje, for vi var jo helt ferdig. Så ser jeg at Benitez, treneren, da, så går med, han har alltid en hvit lapp. Han ser på meg, så nikker han. Så nikker jeg tilbake, så skriver han. Ja. Så tenkte jeg, ja, men da tar jeg straffe. Ja. Jeg tenker ikke at det er 100 millioner som ser på TV-kampen. Liksom. Jeg går og tenker på, jeg har tre muligheter på å score. Mm. Det er plassere, som jeg, i mine mener er den feige måten å gjøre det på. Mm. Det er smelle til, som er typisk Riise å gjøre det på. Ja. Eller Panenka. Jeg får ballen, jeg legger ned ballen, enda ikke bestemt hva jeg skal gjøre. Nei. Jeg plasserer. Ja. Og grunnen til å gjøre det var at jeg var så redd for i det jeg setter ned standfoten, at jeg skal få krampe. Ja. At jeg gikk for det safe. Mm. Det var kanskje eneste gang i livet jeg har gått for det safe. Ja. Og jeg bommer. Eller han redder da. Mm. Og husk når jeg går tilbake, tenkte jeg bare, fy faen. Og da var det nedtun, da var jeg langt nede. Mm. Så jeg visste at vi ledet likevel, og så vant vi, og da glemte jeg det. Men det tok meg 12-13 år før jeg så kampen igjen. Ja, såpass. For jeg var så skuffet. Ja. Grunnen ikke nervøs der er fordi jeg er hjemme. Ja. Du skjønner? Det er der jeg hører hjemme, og det er der du er trygg. Du har beste kompisene rundt deg, du har spilt helt, altså mange år med dem fra før av. Da er du trygg. Ja, du kan spille dårlige kamper og miste passing og alt det, men det er hjemmet ditt. Ja, men jeg så også den kampen. Pappa og hans kompiser ropte så mye når Liverpool skortet. Så min yngste bror begynte å grine hver gang det ble mål, og det ble masse Liverpool-mål. Så jeg drev og sprang frem og tilbake fra vaskerommet for å trøste Lukas da, som nå er Liverpool-supporter. Så Lukas, hvis du ser på, jeg så ikke den straffekonken, hele straffekonken på grunn av deg. Men nå fikk vi gjenfortalt, og det var veldig fint. Men helt avslutningsvis, Jonane, har du noen tips om man er nervøs? Da? Jeg har jo kanskje i tidlig alder vært det. Men så finner man sin egen teknikk på å takle det. Kanskje ikke da du visste at det var nervøsitet. Da. Nei, sant. Men fordi jeg vil si jeg er så voksen da. Jeg blir aldri voksen. Sorry, men jeg blir aldri. Men sånn i opplevelser da. Ja. Når jeg flyttet når jeg var 17, så fant jeg alltid måter på å takle ting på min måte. Jeg bodde alene når jeg var 17 år i Monaco, ute og kunne språket. De kunne ikke engelsk, jeg kunne ikke fransk. Vi lærte det. Så er det i Liverpool i 7 år. Så er det Italia, nytt språk der også. De snakker ikke engelsk, jeg snakker ikke italiensk. Men det viktigste er, hvis du har råd, tro på deg selv. Altså, du må bare... Folk vil alltid prøve å rakke ned på deg. Og spesielt hvis du er suksessfull. Da er det så viktig at du står deg selv, vet hva du er god for, hva du kan, om det er sport eller hva det måtte være. Og ikke la folk utenfor påvirke valgene dine negativt. Og jobb hardt for målene dine. Jobb hardt for å nå målene dine. Jonan, kanskje jobbe litt mer med FIFA-ferdighetene til neste gang? Jeg synes neste gang skal vi ta COD, ja. Ja, da blir det COD neste gang. Tusen takk for at du kom, det setter vi veldig pris på. Og så er vi tilbake. Jeg avslutter alltid episoden, men jeg vet ikke når vi er tilbake. Det blir en ny episode snart. Er du ikke på YouTube, Jonan? Jeg ser ekstremt mye på YouTube. Men kan du avslutte episoden med å si sånn like og abonner? Fordi det bruker YouTuberer gjerne med. Men jeg klarer ikke å stå i det selv. Husk, like, abonnere, og så over den bjella, trykk på den, for da får du varsel hver gang det kommer en ny video. Bra! Han sa det mye bedre enn meg. Ha det!